Hvordan ville du ha reagert hvis du oppdaget at noen hadde tatt din identitet, navnet, passe og fødselsattesten din? Det skjedde med mange krigsbarn som ble sendt fra Norge til Tyskland under krigen. Østtyske spioner stjal deres identitet og dro til Vesten. Brennpunkt har samarbeidet med tyske journalister og funnet fram til noen av dem. I kveldens sending får du for første gang se hele historien om barna som ble ofre i den kalde krigens politiske spill. Han hette Ludvig. Det gjorde han. Frankenberg i Sachsen, i det tidligere Østtyskland. Her bor Ludvig Bergmann, som ble født i Haugesund den 23. september 1941. Mor var norsk, og far var tysk soldat. Bare 5 mil unna ligger dette huset. Og her bor denne mannen, Ludvig Bergmann, født den 23. september 1941 i Haugesund. Vi er på Kvala i Haugesund. Solveig minnes den gangen hun passet huset her, mens foreldrene var ute på en lengre reise. Det var i 67, så da bodde vi på Kvala, og da fikk vi brev, og mamma og de var ute og reiste. Og da fikk jeg lov å åpne brevene, og det hadde mamma sagt. Og da skrev han hvem han var, og da visste jo jeg hvem han var. For det var kjent i familien at det fantes en lillebror et sted. At firebarnsmoren Solveig Bergmann hadde fått et barn med en tysk soldat, mens ektemannen var til sjøs. Det var høsten 1941. Barnet ble kalt Ludvig, og storesøster Solveig husker det godt. Jeg passet jo på han, så at jeg husker jo han veldig godt. Det var en lyse gutt med krøller. Ja. Og så en dag sier mamma det at nå skal dere gå, skal vi gå til Namur, for nå skal de komme og hente han, for han skal til Oslo. Og så kom de jo og hentet han, vet ikke hvem det var jeg altså, men det var jo forferdelig, synes jeg. Hvorfor de skulle ta han da, for det var jo våres. Så sa hun at jo, vi måtte levere han. Og sen hørte vi aldri noen ting. Men jeg husker han veldig godt, det gjør jeg. Jeg var jo ikke så stor jeg heller da, altså jeg var gjerne 4-5 år gjerne. Jeg var jo ikke større, men jeg har aldri glemt det. Ludvig ble brakt til det tyske barnehjemmet Gotthåp i Bærum. Der tok de gjerne imot norsk-tyske barn som mødrene ikke kunne eller ikke ville beholde. Barna ble nemlig regnet som rasemessig svært verdifulle av det tyske naziregimet. Han var der i nesten ett år til september 1944. Da ble han, i likhet med et par hundretals andre norske krigsbarn, sendt på en lang reise. Til Tyskland, og videre til det store barnehjemmet Sonnenwiese i Korensalis i Sachsen. Og da kom en fra Norge, en ganske transport, med en Zug, det kan jeg meg nok genau erinnere. Og da ble der traktor angespannt med en henger. Und da kam Kinderkörbe, hier so richtige Wäschekörbe drauf. Und da kamen die Kinder. Und es waren eben alles hübsche, blonde Kinder, blaue Augen. Planen var at barna skulle adopteres inn i tyske familier for å styrke veksten av Hitlers ariske rase. Men krigen var slutt før alle adopsjonene var i orden, og de barna som fremdeles var på barnehjemmet våren 1945, blant dem 4 år gamle Ludvig Bergmann, ble plassert hos pleieforeldre i nærheten, midt inne i det som 3 år senere ble den tyske demokratiske republikk, Østtyskland. Et par år etter krigen forsøkte norske myndigheter å oppspore lille Ludvig. Ettersøkningen var resultatløs. Ludvig var forsvunnet bak jernteppet.
Inntil han søkte om norsk pass i 1965. Og passet fikk han i januar 1966. Og i 1967 fikk familien Bergmann i Haugesund besøk. Altså, vi hadde hørt at det hadde gått folk ut forbi da en gutt eller en mann som hadde vært ute her og sitt seg om. Og han sa at han var vår bror, så han kom jo inn. Og ja, vi pratet om når vi var små og sånt, og jeg sa jo det til han også. At han hadde vært hos oss. Og jeg er ikke sikker på om jeg sa han ble sendt til Oslo, men jeg sa i alle fall at han hadde vært, for jeg kjente igjen han da. Hvordan reagerte han på det? Nei, han bare smilte. Sa ingenting, at han husker noen ting. Eller... Det var precis som at han hadde vært der. Men hvor hadde du inntrykk at han hadde vært i mellomtiden? Altså fra han ble sendt, fra du sier han ble hentet til Oslo? Ja, nei, han hadde bare vært i Oslo. For han hadde, jeg tror ikke han hadde vært noen plass, for han snakket jo norsk. Så det, og det var sånn østlandsk, mer dialekt da. Så jeg trodde han var oppvekst i Oslo. Hadde han noen barndomsminner i det hele tatt? Nei, han hadde ikke det. For at det var jeg inne på, om han kunne huske da, og kom, nei, han husker ingenting. Broren Helge og hans kone Solveig hadde også kontakt med Ludvig. Jeg var vel litt avventende, og jeg fant vel ingenting som tilhørte min mor da. Ellers hennes søsken, jeg fant ingenting. Jeg fikk aldri noe fortrolighet til han. For jeg synes ikke han lignet i hverken vesen eller noen ting med sine søsken da, som han skulle ha her. For meg synes jeg at jeg ble kjent med han. Det gjorde jeg. For det var jo, han hadde mye mer kontakt med meg da. Han bodde jo i sammen med oss på Kvala der. Og... Jo, jeg synes det var han altså, da, når man tenker han skulle være lyse, sant? Og han snakket jo norsk. Og... Så jo, jeg synes det. Og når han snakket, så kjente han jo oss, alle ihopa, så... tenkte jeg at ja, han må jo ha fått rede på det noen plass. Om oss da. Hva var det han visste om dere da? Nei, jeg visste jo at vi var gifte, hvor mange barn vi hadde, og det var det jeg synes det var så løye. Visste hvor mange vi var. Opplysningene, han hadde jo enormt med opplysninger, men hvor han hadde fått ifra det kjenner vi jo ikke til. Han var hos pleieforeldre i Oslo da. At de har kunnet ha sagt noe. Og jeg vet jo også det at han snakket jo med politien i Haugesund for å få rede på hvor vi bodde henne. Og det fikk han jo. Så derfor så tenkte jeg det var han da. Jeg stolte vel veldig mye på mamma da, at hun kunne si det bestemt at dette var sønnen hennes. Og så stemte utseendet godt. Han var svært lik en av de andre brødrene, Arne. Denne broren skulle Ludvig noen år senere kalle opp sin egen sønn etter. Men hvordan var Ludvig som person? Han var veldig pyntlig, det var han. Og ga beskjed, ja, veldig korrekt. I alt han foretok seg. Og han prøvde å påvirke oss, i alle fall meg, til å være like korrekt. Både i... som person oppfører meg og hjemmet mitt. Hvordan gjorde han det? Han påpekte saker og ting som jeg ikke likte. For det hadde han ingenting med. Hva var saker og ting for eksempel? Hvordan jeg hadde det hjemme hos meg selv. Måten vi levde på. For eksempel å ligge og hvile på sofaen inne i stua, det passte seg ikke. For det kunne bli svettelukt i stua. Helt utrolig, altså. Derfor var vi sinte.
Jeg sier det ikke lurer. Nei, men altså, der har du det upersonlige. Det var ingenting. Men kanskje han mislikte hverandre fra første øyeblikk, det vet jeg ikke. Og det skulle være fine, du, hvis du var med noen gang, så måtte du være kledd, altså. Jo, meg, de er i dongre på kvalitet. Nei, skulle vi gå til byen, så måtte du være kledd. Det gjorde du vel, for han var jo alltid perfekt. Så han var perfekt i alt. Han var utdannet ingeniør og arbeidet blant annet på laboratoriet hos malingprodusenten Alf Bjerke. I 1972 var han ansatt på universitetet i Oslo og bodde her på Oslos beste vestkant sammen med sin tyske kone, Anne Råse. De hadde giftet seg året før i hennes hjemby i Münster i Vesttyskland. Og dit var Solveig og moren invitert. Så han betalte reiser fra henne, og mamma betalte mi. Bare for at jeg skulle være med da. Da. Ja, for hun hadde sa det at hun ville ikke reise alene. Vi kom ned der, og så lagde de til fest. Vi var ute på en sånn restaurant. Og da hadde vi, ja, alle var finkledde, og sen så gikk vi hjem til foreldrene hennes. Så var vi i hans leilighet, eller i deres da, og jeg synes det var veldig personligt alt. Det var det. Søsknene diskuterer den gangen Ludvig var på besøk med kona og sønnen Arne på slutten av 70-tallet. Da hadde han flyttet til Østerrike, hvor han fikk innvilget statsborgerskap i 1977. Og der bodde han fremdeles da moren Solveig Bergmann døde i 1982. Ludvig kom ikke i begravelsen. Men noen uker senere kom han til Haugesund på snarvisitt for å få sin del av arven. Han var jo sonen han også, sant? Så det var jo hus og dør, at han da skulle få litt etna. Og da tror jeg han Arne kontaktet han og sa dette, og da kom han. Fikk pengene reist igjen. Så etterpå om ikke vi har hørt eller sittet han. Allerede tidlig på 80-tallet hadde politiet i Østerrike fattet interesse for ingeniøren som kalte seg Ludvig Bergmann. De hadde fått mistanke om at hans ærend i Østerrike var noe helt annet enn å arbeide som en ganske vanlig kjemiker. Han forlot Østerrike hals over hode uten annet enn det familien kunne bære med seg. Til venner sa han at han skulle på weekendbesøk i Ungarn, men etter et kort møte i Budapest med sine oppdragsgivere forlot han Vesten for godt og reiste hjem til Østtyskland. De kom til oss i Stavanger fra Haugesund politikammer og sa de hadde vært på jakt etter han. Og de hadde funnet spor i Oslo, men derifra var han sporløs forsvunnet. De gjorde regning med han var foren over til Østtyskland. Det er alt. Det jeg husker om det. Og det var ikke noe sånn spesielt. De hadde ikke noe konkret sak de ville ha tak i. Det var bare hva forholdet hadde vært og hvordan vi hadde opplevd den. Så det er det samme som vi har snakket om i kveld. Så kom det også en notis i norske aviser. Jeg bodde ikke her da. Så jeg leste det aldri i aviser, men jeg fikk brev ifra han. Ifra Tyskland. Og det var i Østtyskland, ja. Så fikk jeg brev, og han ba om ursjekt, men han sa aldri at han ikke var bror min. Det sa han aldri. Men han sa det at han, altså unnskyldning om for det at han ikke kom til Göteborg, da, for han skulle jo komme til Göteborg. Og da skrev han om unnskyldning for at han måtte reise hjem til Tyskland. Han sa aldri at det var noe spionasje, ingenting sånt, men han ba om unnskyldning for han ikke kom. Men at han var broren din, det tvilte du ikke på? Nei, jeg gjorde ikke det. For det var vel jeg som hadde mest kontakt med han når han kom hjem til Haugesund også. Så vi snakket jo om alt. Og jeg behandlet han som det var broren min.
Hos politiets overvåkningstjeneste i Oslo ligger en tykk mappe med navnet Ludvig Bergmann. Og allerede da Bergmann søkte om pass i 1965, ble overvåkningspolitiet på vakt. Dette gir den sovjetsonale etterretningstjeneste en god mulighet til å benytte ham i sitt arbeid. For med sitt norske pass kan han uhindret reise i alle vestlige land. Og her, noen uker senere. I nærværende sak vil man av sikkerhetsmessige grunner fraråde at søkeren får innreisetillatelse. Men Bergmann fikk både pass og oppholdstillatelse i Norge. Så advarselen fikk ingen følger den gangen. Etterforskningen ble igangsatt først i 1977, etter at vi fra vesttyske søstertjenester hadde fått orientering om at Lebensborn-barna, deres identitet faktisk ble misbrukt. Tidligere tenkte vi oss muligheten, da ble det vel forsovet visshet. Og etterforskningen bestod i dag at man prøvde å finne ut hvor han var, hva han hadde gjort i Norge, og om man kunne spore ham opp. Ja, hva tror dere han hadde til oppgaver i Norge? Det vet vi ikke. Vi antar at han kan ha vært en illegal resident, som det kalles. Det betyr da en person som leder et allerede oppbygget illegalt agentnett, eller eventuelt bygger opp et selv. Men noen form for spionasje utover det, han drev ikke, dere har ikke funnet noe? Ja, det vet vi ikke. De siste spor som vi hadde var at han forsvant til Wien, og at han ble østerriksk statsborger. Etter det har ikke vi hatt noe mer kontakt med det sporet. Folkemassene jublet da Berlinmuren ble åpnet i 1989. Og kort tid etter ble arkivene til DDRs hemmelig politi åpnet. Da viste det seg at Stasi hadde hatt et formidabelt nett av agenter og informatører som hadde holdt de østtyske beboerne under streng kontroll og også utført spionasjeoppdrag i vest. I dokumentene dukket det også opp norske navn, navn på norske krigsbarn. Navnene tilhørte noen av dem som var igjen på det tyske barnehjemmet i 1945 og som vokste opp som pleiebarn i Østtyskland. Som norskfødte hadde de krav på norske pass, men den retten fikk de aldri muligheten til å benytte seg av. Myndighetene bak jernteppet hadde nemlig sine egne planer med barnas norske identitet. Og mens Stasi holdt krigsbarna under streng overvåking, fikk andre, spesielt utvalgte østtyske ungdommer, grundig opplæring med tanke på framtidig spionasje i vest. Den rotløse fortiden med ukjent tysk far og en mor som ikke ville ha dem, ble en perfekt dekkhistorie for Stasis hemmelige agenter i Norge. Ludvig Bergmann var bare en av mange. For Ludvig Bergmann har faktisk aldri bodd noe annet sted enn akkurat her, i Saksen i det tidligere Østtyskland. For dette er den virkelige Ludvig, født i Haugesund i 1941. Jeg var naturlig en konsalis. Wurde dort angenommen und nach zwei Jahren bei Pflegeeltern in Ramsdorf übernommen. Dort aufgewachsen, habe dort meine Kindheit erlebt, die Grundschule bis zum Abschluss, die Lehre mitgemacht. Dann ging die Armeezeit los. Später haben wir dann geheiratet hier, meine Frau hier kennengelernt. In Frankenberg. Und dann haben wir hier die Familie gegründet. I boka som fulgte ham til pleieforeldrene står det svart på hvitt at han har norsk mor, at hun heter Solveig Bergmann, og at hun bor i Haugesund i Norge. Men visste han noe mer om moren eller familien? Nei. Niks. Weder nog. Nei. Men noen ganger, da han var liten, hendte det at han snakket med pleieforeldrene sine om det. Ja, es gab es da schon mal, Gespräche und so weiter und so. Aber gut, nicht so bewegend, kann man nicht sagen.
Die haben einem nur immer gesagt, ja, haben wir einen Norweger in der Familie. Ja. Das war eigentlich, wir hatten eigentlich ein gutes Verhältnis gehabt. Ich würde sagen, ein sehr gutes Verhältnis. Bin dort gut aufgezogen worden, ich habe was gelernt. Og en gang forsøkte han å finne ut hva som var skjedd med far og mor. Das oh. Und das sind die 50er Jahre. Das kann in die 50er Jahre gewesen sein. Ja. Mein Pflegevater, der hat noch mal versucht, was zu unternehmen damals. Er wollte wissen, ob alle beide Elternteile noch leben. Und da ist ihm das von VPK, vom Kreisamt Brno, mitgeteilt worden, dass alle beide Elternteile bei einem Bombenangriff verschüttet worden sind. Das war die ganze Mitteilung, die mir damals gesagt worden ist. Das war alles. Und damit war das Ding erledigt. Nå får han for første gang høre at en bedrager med hans papirer og hans identitet i mange år har gått inn og ut av hans familie i Norge, og at moren og halvsøsteren til og med har vært på besøk hos bedrageren i Tyskland. Das gibt's, diese Ding. Und eine Gegenüberstellung und das hat alles gestimmt. Ihre Mutter wusste nicht, wie Sie aussehen. Das ist ihr Ding. Der falsche Ludwig Bergmann ist ebenfalls 1982, als ihre Mutter gestorben ist, zur Beerdigung nach Norwegen gefahren. Das gibt's nicht. Haben die dort was zu erben gehabt oder sind die reich gewesen oder was? Er hat das alles getan. Warum haben die das gemacht? Um den Eindruck aufrechtzuerhalten, er sei der echte Ludwig Bergmann. Auf für was? Hat er spionieren wollen oder? Auf für wen? Für die DDR. Ach. Alle de årene han selv kunne hatt med sin mor og sin familie, har en annen brutalt stjålet. Hans drøm om kontakt ble effektivt knust av de østtyske myndighetene for å rydde vei for en bedrager, en spion. Agentens egentlige navn var Heinz Hempel. Han var født i Leipzig i 1940. Men Heinz Hempels liv ble slettet fra alle registre i det han overtok Ludvig Bergmanns identitet, papirer, livshistorie og familieforbindelser i 1965. Han styrket sin falske identitet ved at både moren og søsknene i Haugesund godtok at han virkelig var den fortapte sønnen. I bytte fikk Hempel utdanning som østtysk eliteagent, som på sitt norske pass hadde fri adgang til alle vestlige land. Og han frarøvet med det den ekte Ludvig muligheten til mange års samvær og kontakt med sin mor og resten av familien i Norge. Det er en nervøs Ludvig som skal ut på sin aller første flytur. Og for første gang i sitt liv har Ludvig Bergmann sitt eget pass. Velkommen igjen. Tenk om stakkars barn som kommer. Ja, jeg synes det er verre for han. For vi er jo samlet, men han er jo alene.
Bergmann. Jeg må da få på meg briller, eller så kan jeg gi av den her. Og dere er likadare nå, herregud. Ja, hva blir det? Jo, men altså, det er jo akkurat som det ser vi jo, holdt på å si. Men om man er like, hvem er like? Så er det mest like på Arne, vel? Ja, jeg synes det også, sa han Arne. Im Hintergrund ist es Pfarramt. Ja. Das sieht man noch. Und das ist dann auch gleichzeitig die Kirche. Neben der Schule ist die Kirche. In Ramsdorf ist das. Ja. Und das ist nochmal meine Frau. Jawohl. Noch jung. Jung, ja. Mhm. Ja. Ja. Die war Mama. Meine Mutter? Yes. Ja. Ah. Mhm. Ja. Sind Sie jetzt zum ersten Mal ein Foto von Ihrer Mutter? Der, die Mama. Der. Der. Das ist meine Mutter. Mhm. Nu må kikke på den stakkaren da. Jeg tar brillene på seg. Hva? Hvem var det flere da? Ja, det var vel det vi hadde det. Der. Ja, du ser. Ser du det? Og det, Helge. Dere, mamma. Der. Das er nicht mehr lebt, das ist traurig. Das ist klar. Wenn sie das erleben würde noch. For agenten Hempel, alias Ludvig Bergmann, ble gjenforeningen av Tyskland en tragedie. Etter 40 år med løgn og bedrag er han låst i sin falske identitet, og må for alltid leve i visshet om at han har røvet år av et annet menneskes liv. Jeg kommer til å tue nå. Jeg er en drabbi gewendt. Men for den ekte Ludvig betydde forandringen i Tyskland at han fikk tilbake sin fortid, og at han endelig får treffe sin norske familie etter mer enn 50 års adskillelse. Det er en kald forsommerdag i Haugesund, men det blir et varmt møte. Wenche? Ja. Ja. Haugesund? Nein, privat. Ja, bei der Schwester. Og med en telefon hjem til familien i Tyskland, binder han fortid og nåtid sammen, til et helt liv. Ja, fast. Vi er bare på friedhof.